selvfølgelig. Ja. Der. Hei, hei. Ta prat med de. Ja. Ja. Nei, god dag, god dag. Hei. Har du med deg noen sekk eller lignende? Nei, ikke noen sekk eller noe sånt. Jeg har en sånn GoPro-stick i lomma, hvis den lov å ha med. Er det GoPro-mount eller? Ja, GoPro-mount, ja. Se vi. Ja, du må gjerne gå igjennom, altså, hvis det... Bare kom hit. Ja, ok. Ja. Jeg hører ikke igjen. Ja, skjønner vi. Ja, skal jeg bare... Jeg kan bare ta Benjamin. Nei, du er fint. Hva er det du heter på? Benjamin Foss. Benjamin Foss? Ja. Ok. Og det eneste du hadde på deg var en av sånne stenger og sånt? Det er den, og så er det mobilen min, og det er alt jeg har hatt med, egentlig. Ja. Du får ha en fredelig demonstrasjon. Jo, tusen takk. Lykke til. Takk. Hallo. Ja, hei. Pia sin, hei, hei. Ja. Hvordan går det? Det går bra, ass. Ja, nei, jeg ble nettopp... konfrontert av politiet. Jeg vet ikke helt hva det dreier seg om. Jeg spurte meg til om han hadde egg, liksom. Oh, ja, ok. Så det er nok ikke godt med åpne, vi måler gåttet!
nazister i våre gater! Det virker som at det faktisk var mulig å få roa deg litt ned, da. La oss se. Da kan du ikke være med deg og skrike inn i den siste du får. Vi var assosiasjon sånn til Sian, eller sympati med dem. Jeg ønsker kun å dokumentere oppmøtet. Ja, men, altså, du, jeg har ingen assosiasjon til dem. Nei, jeg skjønner det er irriterende. Men det er, du vet, det blir mye styr av det. Vi tar bare gå og prate, du og jeg. Ok? Det ja, ok. Altså, det er helt vilt hvis det er på det punktet hvor ikke engang pressen kan dekke og stille spørsmål til deltakerne på en demonstrasjon. Jeg har jo ingen assosiasjon til noe Sian Høyre ekstremt bevegelse eller lignende. Nei, jeg vet det. Det er mye følelser. Det er noen som har lavere terskel for å bli provosert enn andre. Ja. Ikke sant? Men hvis de setter terskelen og standarden på hva som er greit og, som på en slik demonstrasjon, så... Altså, jeg tenker jo, nå har jeg allerede liksom blitt beslått på bristkassen, og det er jo ikke akseptabelt. Man skulle sett til at det var straffbart. Ja, altså, skjedde, ikke sant? Hva du føler skjedde med deg, det er jo noe du må ta med andre, men de setter ikke noen premisser. Det er klart, mandatet vårt da, som er her, ikke sant? Som er antirasistisk fellesskap. Det er jo at vi har noe i dialog med folk da, ikke sant? Ja, ja. Vi har ikke noe innsats, det er jo gutta her som er. Ja, jeg får eventuelt å snakke med politiet og spørre hva som er veien videre. Hæ? Nei, altså, jeg tenker at man kan vel ikke akseptere den type atferd. Jeg vet ikke hva du snakker om, akkurat. Jeg har ikke sett noen ting. Nei, altså, alt er jo selvfølgelig dokumentert, da. Så jeg har jo direkte sett det. Nei, altså, jeg skulle bare prøve å oppsøke en av motdemonstrantene, bare for å stille et spørsmål. Og, altså, jeg regner meg selv som presse her. Ganske stor grad. Har du pressekort? Nei, ikke pressekort, nei, men jeg sitter ikke på det. Så får du vite at du regner ikke jeg som presse, for å forklare deg. Hva da? Pressekort? Så regner ikke jeg deg som presse. Nei, okay, det er fint. Men i likevel så er det vel... Erling, da må han ned og satt ut, så vi prater om det. Vi kan gå litt lenger bort. Ja, ok. What the?
Blir du angrepet? Hei! Jeg blir angrepet! Vi kan gå på oppe her. Du som er, men burde man ikke heller gjøre det? Ja, ja. Nå har jeg kommet litt sent inn. Vi kan gå bort til veggen her, men jeg begynner å prate likevel. Nå har jeg kommet litt sent inn i dette her, men jeg oppfatter det som at du ikke er en del av motdemonstrantene. Jo da, altså jeg ønsker å dekke dette fra et mer nøytralt perspektiv. Jeg ønsker å få frem hva er det som foregår på disse demonstrasjonene. Jo, men grunnen til at jeg spør er fordi du bruker uttrykket motdemonstrantene. Ja. Så da er ikke du en del av motdemonstrantene. Nei, altså jeg vil være på samme måte som pressen være en tredjepart da. Ja, men nå er du ikke presse, sant? Nei. Har du legitimasjon for deg? Ja. Ja, eller vent da, samboeren min har legitimasjonen min. Jeg ble angrepet, jeg prøvde å stille et spørsmål til han ene motdemonstranten. Hvor gjorde han det? Hæ? Hvor gjorde han det? Han prøvde å dytte meg. Nå se, da må jeg bare... Da må jeg bare ta den her ned, sånn at vi ikke... Det velger du selv. Sånn at vi ikke viser i der. Der! Jeg kommer til å stille deg spørsmål. Ja, ja, selvfølgelig. Hvis jeg ønsker det dokumentert, så sier jeg ikke. Ja. Hvilken adresse bor du på? Ja, la oss se. Jeg kan ikke si det. Kan jeg skrive det på mobilen? Nei, jeg vil at du, om du kan ta av deg i det kameraet. Jeg bryr meg ikke at du dokumenterer. Men du må svare på spørsmålene mine. Hva du gjør for å kunne svare på dine spørsmål, det legger jeg ikke meg godt i. Okay. Du må skru av kameraet eller ikke, det velger du selv. Ok, da bare skriver jeg det på mobilen, og så kan du se det der. Da. Ja, så da, når du sier det, når du har skrevet det på mobilen, så er det det du sier at du har adressen her. Ja. Så hvis det er feil adresse, så er det en uriktig opplysning du gjør til politiet. Du klarer det? Ja. Da. Sånn, da har du den adressen der. Og den er riktig skrevet? Ja, den er, skal være helt riktig skrevet. På samme måte som jeg ville, ikke sant, omtalt Sian som, ja, Sian-demonstrantene og motdemonstrantene. Ja, ok, ja, nei. Så jeg sto først og dokumenterte og så at det ble en del uroligheter. Og da var jeg interessert, fordi en av de tingene jeg ønsker å avdekke, da, ikke sant, på min YouTube-kanal, er hva er grunnen til at folk utøver vold, da, på disse Sian-demonstrasjonene. Og da prøvde jeg å oppsøke den ene personen for å stille han et spørsmål. Og da kommer det en annen som ja, blir veldig, veldig provosert og begynner å liksom dytte hakk på brystkassa mi, da. For å prøve å få meg flere ganger, da. Nærmest slag, altså. Er det sånn å forstå at du synkroniserer med budskapet, eller? Nei, altså, jeg... Sian, jeg bare lurer på for det. For det er grunnen til at det blir konflikter, for det er to forskjellige fakter, ikke sant? Ja. Og derfor spør jeg, hvor befinner du deg i dette landskapet? Ja, ok, så jeg... Nøytral? Det tror jeg ikke, for nøytral er ikke her. Nei, altså, det... Jeg påstår ikke at jeg er nødvendigvis nøytral. Skjønner du hva jeg mener? Ja, men jeg snakker om tredje posisjon, sant? Så jeg er jo åpenbart kritisk overgeneralisering til Sian, ikke sant? Jeg synes det er kjempeproblematisk. Dette med mordusombier, Eurasia-konspirasjonen, sympati med Breivik, det er superkritisk. Men så er jeg også veldig kritisk til de som er villige til å utøve vold på grunn av blasfemi. Og det er det jeg på en måte ønsker å avdekke her, da. Så det er en tredje posisjon, altså. Det er ikke slik at jeg er liksom på lag med Sian her. Det er ikke det jeg gjør. Jeg prøver å putte deg i det politiske landskapet for mitt hodet sin del. Hvorfor har du tatt kontakt med vedkommende? Ja, så jeg anser meg selv som veldig progressiv og nok så venstre. Jeg gidder ikke å komme her i det dags. Og
litt mindre nøytrale, jeg gidder ikke. Han skal inn i boksen hvis den skal være. Ja. Du får nå et alternativ. Du kan stå og observere demonstrasjonen der inne på. Og så blir du bortvist fra et meget stort område i Oslo sammen. Oi, såpass, ja. Altså, jeg står på den siden der også, det blir veldig fjernt, for jeg sympatiserer jo ikke med deres sak, liksom, og det å være i den... Nei, det er ikke, du står ikke med siden. Du står inn for sperringene med de som ikke nødvendigvis beveger seg på venstre siden, som motdemonstrantene gjør. Ja, det er fair, jeg kan ta og gå inn der, ja. Ja, ok. Ja. Da får du formell bortvisning for hele området, bortsett fra innenfor sperringene, ja. Til demonstrasjonen er ferdig. Ja. Forstår du forskjellen på det? Ja, så da regner jeg med at det er sånn at når demonstrasjonen er over, så har jeg mulighet til å bevege meg utenfor, eller? Når demonstrasjonen er ferdig, og liksom politiet har liksom opphevet sperringen og det er ro, ja. Så har du muligheten til å gå vekk fra området. Ja, ok. Men hvis du beveger deg utenfor det området du blir geleidet inn i nå, ja. Så har du brukt bortvisningen til politiet. Du er liksom bortvist fra et ganske stort område, ja, men du får et unntak av å oppholde deg der inne. Ja, det vil være straffbart, regner jeg med også. Da, det vil være straffbart, ja. Og det er grunnen til at vi ønsker ikke at det skal skje straffbare handlinger. Ja. Men altså, vil det eventuelt være noe, jeg vet ikke, oppfølging av det jeg ble utsatt for nå? Hvis du ønsker å anmelde det, så står du full mulig til det. Det kan du gjøre på hvilken som helst politistasjon. Ja, skjønner. I Oslo eller ikke. Ok, skjønner. Da er det etter. Så skal vi finne det kartet. Vi ser det kartet. Ja, men han var kjempesinne. Nei, men jeg er snitt. Det tar lang tid, det bare vet ikke hvor opp, men det orker med kaffe. Det et eller annet sted. Ja. Det ganske mange lommer. Ja, kofferkalt da. Så er det liksom, det blir, det begynner med Akerbrygget. Ok. Så liksom bak av brygget, så er du utenfor zonen, ja. Som du ikke har, altså når du er bak av brygget, så har du lov til å oppholde deg. Ja. Hvis du går liksom nærmere, det er trikkeholdeplassen som er ganske nærme rådhuset. Ja. Der er det liksom, la oss si at zonen begynner der, på ja. Den rundt kjøringen. Jeg fikk lov til å stå der inne, ikke sant? Ja, får du. Okay. Passer det. Og zonen blir da helt ned til operaen og området på Sørenga, liksom. Ja. Og så blir det jo... langt oppi der. Okay. Hvor cirka er det du bor? Ja, det er nord i Oslo. Er det i sentrum? Nei, da utenfor sentrum. Ja, ok. Ja. Så det er et ganske stort område du ja. Bor til. Ja, er det ring 1 vi snakker ish, eller ring 2? Jeg ville heller sagt ring 2. Jeg har ikke det kartet her, men det er liksom ganske langt. Ja, det går fint. Ja. Det er hele sentrum. Ja, jeg har relativt god oversiktlig som Oslo-området. Bortsett fra det området der, ja. Du må oppholde deg der så lenge politiet sier at du skal gjøre det, og når den sperringen blir opprett, så må du ut av området. Ja, så det. Forstår du? Jeg forstår, 100%. Nå kan du komme inn her. Ja, er det greit at andre bekjente av oss også blir med? Hæ? Er det greit at andre bekjente av oss bare blir med inn nå? Vent to sekunder. Ja. Slutt den da! Herregud! Nei, men altså, det var... han var så liten og søt, så det var liksom bare sånn her... Det ble tåpelig. De ser så mye dumme ut også, når man bare fortsetter å være sånn. Kan jeg stille deg et spørsmål, ikke sant? Og de bare fortsetter med vold, da... Er det hardt? Nei, jeg dyttet som en liten jente. Nei, her, han prøvde å ta på GoPro'en og litt sånn. Han var veldig provosert, jeg. Ja, neste gang, rett inn i ballene. Knel ned! Vi får se hva chatten har å si nå, det har vært ikke tenkt. Ja. Hvem er dine venner, holdt om å si? Ja, disse to. De to? Ja, og ja, gjerne han Maggi også, eller Marius som han heter. Med svart bag med... Maggi? Ja. Ja. Vi lyste litt igjennom. Ja. Til info, så holdt jeg blokket vent mot kameraet ditt. Ja, jeg tror det går fint, ja. Jeg vet ikke. Jeg bare noterer det, sier det til deg. Ja.
legitimasjon på alle dere siden dere har fått alle sammen med den borte som er. Ja, Norge, har du lyst til å være med inn i... Jeg... Hvis du legger fra deg mobilen, så går det til min mobil. Ja, det er kanskje lett å legge på den. Hvis alle finner frem legitimasjon... Ja, se bare her. Sånn. Ja. La oss se, ok. Ja, ja, da har vi bare ikke blitt jævla mobil. Ja, da er vi tilbake med mobil, altså. Ja, ok, så til alle dere som, ja, nå er det sikkert mange som lurer på hva faen som skjedde. Mange er nok oppdatert via Maggi, da. Men vi ble i hvert fall bortvist fra området i utgangspunktet. Og så fikk vi mulighet til å gå inn med de gule skjortene. Men fordi politiet stilte spørsmål om vi sympatiserte liksom med Sindian eller motdemonstrantene. Og vi sa at, ja nei, altså vi sympatiserer jo ikke med liksom noen av dem, sånn i helhet. Så ble vi fortalt igjen at vi måtte dra. Og nå driver de og diskuterer et eller annet om vi skal få lov til å være eller ikke. Du burde ikke ha hørt på han som sa at du skulle intervjue deg. Han fikk som bare med intervjuet. Fy faen, takk til deg, altså. Det var en sykt god idé. Dette er Stian Norrie her også. Hei. Hei, hei. Bare så var jeg helt underbesett, men han forstår jo sånn at han enige tjenestemannen hadde ikke tatt det sånn registersøk på hvem dere er. Nei, ok. Men har du noe tiltrekning til enten venstre eller høyresiden rent som politisk, får jeg spørre om det? Nei, ikke organisasjonsmessig, men jeg ganske venstrelent og nok så progressiv, liberal. Ja, ja du venstrevent. Ja, altså jeg ikke kommunist liksom, men jeg er jo sosialdemokrat liksom. Så, så da tenker jeg at det blir feil for deg å stå inne her. Det blir litt merkelig. Det blir det. Men så er det noen fra venstresiden som har litt sånn ytre ønske om å kanskje gå til angrep på deg. Ja. Så vi er liksom bekymret for sikkerheten deres. Det skjønner jeg veldig godt. Og vi har ikke noen fullmakt til å bortvise dere, for dere har ikke gjort noe galt. Og det er ytringsfrihet i Norge. Ja. Men vi er liksom bekymret for deg, og vi er ikke helt sikre på om vi klarer å ivareta sikkerheten deres. Nei. Hvis dere går inn der. Skjønner. Er det greit at vi bare står litt på siden i nærheten av dere? Det jeg tenker da, hvis dere har lyst til å se, hvis dere står på siden her sånn, her er det ganske mye politifolk, eller stå på hjørnet der, ja. Så er det kanskje den beste løsningen. Ja. Og så får du bare passe på, for det er enkelte som blir veldig provosert av en eller annen grunn når du filmer. Så, jeg snemmer tusen hjertelig takk for forståelsen, altså. Kjempebra. Det setter jeg veldig stor pris på. Fint det. Ha en fin dag. Jo, takk det samme. Da se, da får vi lov til å være... Du har fått beskjed om å stå der. Jeg er ikke sikker om jeg får prate med makkeren min. Han så at du skulle peke og gå tilbake dit. Og gjorde han det? Ja, har du snakket med han, eller? Ja, vi snakket om han, at vi egentlig fikk tillatelse til å stå her borte nå. At dere har fått lov til å stå hvor? Her borte. Ok, la meg bare prate med han, dobbeltsjekke med han da, ok? Null problem. Ja, bare venter du der. Venter her. Flott. Er det kompis? Jeg vet ikke, jeg fikk inntrykk av at vi fikk lov til å gå bort her da. Hørte han ropa? Ropte han? Hallo! Nå er det skummelt! Vet du, jeg misforstod. Det var han andre. Ja, det var han andre. Ah, ja. Jeg tror han filmer veldig rart. Ja, da ser jeg. Det er dårlig kommunikasjon. Ja. Det var litt så merkelig. Ja, merkelig. Får han bare på hjørnet der? Gjør det vestre? Ja, han kan stå her. Ja, ja. Da er det bare å stelle seg bort til. Ja, ok. Ja. Så, tusen takk. Sånn, da ble det ikke da, bort vi stikker, men vi må stå her da. Grunnen til at politiet tok deg bort? Ja, stemmer. Jeg driver og direkte sender til YouTube-kanalen min. Så jeg er vel litt sånn tredje posisjon da, i forhold til hele demonstrasjonen. Kritisk til overgeneralisering til siden, men også kritisk til volden, så blir det utøvet på politiet og litt sånne ting. Og da ser du ikke at enkelte av motdemonstrantene lar seg provosere veldig at jeg prøver å stille spørsmål og sånn. Så jeg prøvde å oppsøke en fyr da, og spørre, hei, hva gjør du her da? Hva er ditt problem med Sian, den type ting da?
Og da ble det ansett som en provokasjon da, til det punktet hvor de tenkte da innenfor å utøve vold da. Det som er veldig, jeg også har, jeg synes fra mobilen min. Vent, vent! Stian! Stian! Fy faen, jeg så Stian her borte. Skal jeg prøve å gå offline og så online igjen, ok? Bare for å se om vi kan få litt bedre kvalitet. Gi meg 5-6, folkens. Okay.